Thomas, hva skjer? Det er Bretto som er her nå. De holder på å fotografere meg. Der har du den. Skulle du ikke hente meg? Hos legen. Jeg var midt i intervjuet. Hva mener du? Det er jo narsissistene som kommer seg opp og frem i verden. Ok, hvis det stemmer da. Hvorfor jobber du på kafé da? Fordi jeg ikke er narsissist. Hvordan staver du det? Lidexol. Lidexol, hva er det? Da har jeg fått sett litt på prøveresultatene dine. Og ja, det er litt sjokkerende dette her. Hva skjedde? Så jævlig vondt i hodet, ass. Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen min. Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom? Du er fortsatt vakker. Kan du løfte haka litt grann? Sånn da. Den sykdommen din, Signe, har den noen navn, eller? Jeg har krampeleggen. Signe, hvordan føles det å bli verdenskjent over natten? Ja, det har jo vært veldig overraskende og overveldende. Så det at hun påstår at hun er et offer, det er ikke sant? Nei, lyver om alt. Burde ikke du dra til lege? Jeg har det helt fint. Helt fint. Skal jeg passe på deg? Eller at jeg skal passe på deg? Det er helt sjukt gjort. Du er helt syk i hodet. Jeg synes det var ganske privilegert av deg å si.